Okay. Altså, jeg har jo malt alt sammen, som er på veggene og tak og alt mulig rart. Som er UV-maling alt sammen. Så det blir mye kulere mørke. Det lyser. Se stjernehimmel og Karlsvogna og alt du kan finne. Ja. Og så har vi fått bar. Da har vi lagt bambuser rundt hele. Og satt på noen sånn fake planter for å lage litt stemning ut der. Og så har vi malt et koala-hode som vi har bak her. Og så har vi litt sånn Jajas Haribar opplegg her. Og bak så står det Koala Fight Party.